denne samlingens skopark. Og se på nye sykkelsko. Ganske stilige. De er grønne, men også lilla. Hæ? Wow. Ok. Tekton X3. Mach X2. Verdens beste skøytesko. Det rimte, det var ikke meningen. Verdens kuleste sko. Ganske fete, episke, klassiske sko. Og så her går det over i Ida sine. Også godkjente sko. Hvor er dine sko, Juni? Du har ikke med så mange sko. Beklager, jeg satt i. Nei, det skurret jo mer med Fischer-skoene der, kanskje. Første landveistur på 2,5 år ute. På vei opp Stelvio. Yes! Syklet 1 kilometer. Allerede på letteste giret. Det er langt igjen. Der oppe tror jeg ser toppen. Det går absolutt strålende. Mye bedre enn forventet. Helt sånn, det er så mye poeng med sånn aerodynamiske sykkel-armtrøye som jeg har nå. Oppe her er ikke det det står på, men og sånn helt vilt bra sykkel. Det er heller ikke den det står på. Det er hun oppå. Jeg tror ikke vi skal helt opp dit, men pass imellom, liksom. Det andre er sikkert snart på toppen. Det er det lengste rødkrysset noen gang. Ja, faktisk. Men nå begynner det å skje det nå. Rushtrafikk ned fra Stelvio. Samtidig så har jeg ikke kjørt nok til å være sånn at jeg skal fram, jeg skal først i køen, jeg skal vise hvordan dere gjør det. Eller bare ligge litt bak her. Det er noen som har det. Det var bare ironisk da jeg sa at nå skjer det noe, fordi det gjør det jo ikke. Jeg er egentlig veldig glad i Italien. På sånne ting som dette her, så er det jo litt vel sånn man gjerne. Men tunnelen her har sikkert vært enveiskjørt i 12 år, fordi at det ligger en eller annen stein inne der som ingen fjerner. Dette har jeg hørt en gang før, og det er det samme med tunnelen og før der vi kjører på Furtski. Ja, med demningene. Med demningen. Ja. Der er også Simen sånn, her har det vært sperret hvert eneste Ja, år. men det har det faktisk. Har det da? Det er den Men det Ja. gjør du noe med det? Nei, de bare sperrer av. Ja. Når det er 12 mann fra Veivesenet og sier, her har vi et problem, dette må gjøres noe med. Men ikke nå, vi tar et sperre. 2500 høydemeter hittil. Bare 200 igjen. Åh, Gud. Jeg har begynt å drømme om mozzarella på vei opp det siste passet. Nei. Hva i alle dager? Så den vepsen driver og spiser. Se. Nå tok den en skinkebit. What? Spiste han en skinkebit? Der. Vepsen som tok den. Fy fader. På en skala fra 1 til helt magisk. Hvordan har du det nå? Helt magisk. Fordelen med å ta en litt kortere tur enn de andre er jo at vi kan vente her. Oi, oi, oi. Ingenting er som å ha noe olivenstein i kjeften på 2700 meter.
Ok, da har Patrick og jeg kommet oss til Annecy. Altså, okay, nå ser man jo ikke. Jeg skal vise dere i morgen tidlig, men jeg har utsikt over hele landet skitråket. Nå er vi i min favorittby. Alle favorittbyer. Og jeg kom kvarter før åpningsseremonien, for det var mye kø, og fikk da av en av disse barna som er her og deler ut sånne startnummer og sånn, søtpotetmuffins til you and your friends. I gave passet veldig bra, jeg har ikke spist middag, så det var jo bare 100%. Og så altså det er 30 grader klokken, altså jeg er så svett liksom, jeg har pads på en hvit t-skjorte, hvem er det som har det liksom? Men det er så varmt her nå at jeg vet ikke hvordan jeg skal overleve morgendagen. Og jeg er også svett, fordi vi blir ropt på scenen, ikke sant? Og sånn med startnummer og sånn, og så er det jo da alle disse franske jentene som er her, så jeg tenker sånn, de skal sikkert bli intervjuet om noe. Nei, jeg skal bli intervjuet, og så begynner de å snakke fransk, og jeg bare, ok, nå Ingrid, nå må du ta det på fransk, liksom. Så jeg bare kjørte et lite fransk intervju, og det blir hun ganske svett av, fordi det var jo ikke mange verbøyninger som var i riktig da, for å si det sånn. Men det er gøy, ass. Jeg elsker jo det franske publikum også, for de er så med, liksom. Folk er på en måte, det er sånn, i Norge så er det liksom litt mer sånn, jeg føler ikke man heier så høylytt, på en måte, men i Frankrike så det er bare sånn, ja, det er så, de er så med. Nei, ja. Det er greit. Så jeg gleder meg veldig til i morgen. Kan ikke skryte på meg noe form eller mye gode økter rundt denne hånden her, som har denne spennende kulen etter bruddet. Men jeg gleder meg veldig til å gå. Det er It's a Vibe her i Annecy. God morgen. Det blir en fin dag. Bare helt sinnssykt varmt. Dere må bade 3 ganger. Etter morgenjogg. Da. Etter morgenjogg. Før løpet. Etter løpet. Ok. Nå har jeg jogget i 40 minutter, og det renner svette. Dette her blir kampen mot varmen, ass. Er man fra Norge, så er man ikke vant til det. Ok, nå er vi på vei, eller jeg. Vi er jo da kamera, og jeg, som er en duo, på vei til stadion for å ha litt sånn første og så signing session først med Leki, og så med Salomon, som er veldig koselig, fordi det er jo ikke så ofte man har tid til sånne ting i sesong, så det er litt sånn hyggelig å gjøre det nå. Man er liksom litt mer sånn avslappet. Så det er planen, før litt lunsj, og så gjemme seg mest mulig i skyggen fram til rennstart. Jeg merker at etter løpet i dag, så er det 2 ting som gjelder. Vi skal liksom reise tilbake til rennsleidet, som drar ganske kjapt, men det skjer ikke at jeg reiser før jeg har fått meg en is. Du er ikke Annecy uten å spise is. Når man prøver å ta et litt sånn artsy
flott bilde, men er selvfølgelig så sent ute at jeg ikke rekker å stoppe opp. Så alt bare rister. Ja, dere ser sånn cirka hvor fint det er gjennom ristinga. Thank you. C'est monstrueux ici. Ah ouais, le check. Oi. Hello. Mimi. Just the team resting Yeah. in the room. Just rest. Nothing else? Just rest. Don't worry. Nei, bare denne, at du filmer med denne. Den er på. Ok, det gikk jo bra. Kan du sende meg startnummeret og On te laisse avec ton fan club pour signer éventuellement tous ces panneaux. Est-ce que tu es bien contente? Merci beaucoup encore une fois et tous ces applaudissements pour Julia Simon, s'il vous plaît. Come on, Landemann! En représentant la France. Second place, representing France, Justine Prézat-Boucher! Avec les remettants, vous voyez, Lionel Otardi qui remet à Julia la vainqueur. Mais c'est déjà parti, attention. Alors Romain Roy a bien failli se faire avoir par la champagne shower. Celui qui a plus l'habitude. Ok, folkens, det gikk jo mye bedre enn både fryktet og forventet i dag. Jeg må snakke mer etterpå, fordi nå er jeg så varm og jogger, men jeg skal oppdatere dere etterpå. Et bad alene her nå i Annecy før man skal tilbake på treningssamling. Men disse fjellene som utsikt og vissheten om at Trygve og jeg skal ha en uke på ferie her neste uke, det er peak lykke moment. På en måte det rennet her er jo liksom en slags dag på jobb. Not the worst day at work. Vei hjem med supercoach og sjåfør. Back to work, training camp. Back to reality. For et døgn. Skjedde mye på et døgn nå. Generelt nesten hadde litt følelse det har flyttet nesten ok, litt liten vei i går i starten, men resten har flyttet kjempebra. Nesten litt for bra. 3 retters middag i går, da. For 4 euro. For 4 euro. Det er Vi ble spandert på middagen. verdensrekord.